Hallo, hallo, det er Anadexio, og velkommen til The Sims 3, yes. Vi har flyttet til, hva var det, Puseveien 1004? Eller 1014? 1004. Jeg har glemt ut, tenk nå. Jeg tror det var Puseveien 1004, eller noe sånt. Ok, først og fremst noen kommentarer. Det var noen som mente det var litt feilplassert det speil i forhold til vasken. Det er jeg helt enig i, men det var grunnen for å gjøre det. Det er på grunn av det er vinduet rett bak vasken. Så derfor må det være på en litt rar plass. Ikke så mye å gjøre med det. Og så, ja, det er foran til sengs. Det var også flere som sa det at hei, du må jo plassere badet ditt. Og ja, det har dere helt rett i. For vi må jo kunne vaske Mikkel. Men, det er svært lite plass på det badet. Svært lite plass. Så hvis vi bare sjekker på bygg. Nei, det var ikke bygg, det var kjøp. Også familiens utstyrsliste. Bare badekar. Vi kan ikke ha det der, for da er det i veien for doen. Vi kan snu det og ha det der. Og da er jo speilet fortsatt på en litt rar plass, men... kan jo flytte. Oi, hva er det gjør? Nei, ikke det at du skal på det. Nei, du skal... Ikke oppfør deg så rart. Hvorfor? Hvordan får jeg opp veggene? Nei, slutt, jeg vil ha veggene opp. Sånn. Jeg skal ha speilen der. Og det går ikke det på grunn av døra. Da har vi det der. Det er en fin plass. Ja, kjempefint. Ok, så da har vi fått bade på plass. Så da kan vi trykke lev livet. Ok. Og så er det flere som har sagt det at jeg må få meg datamaskin. Jeg har ikke så mye peng, men vi skal sjekke litt opp her nå. Altså, jeg trenger en skrivepult. Jeg har en midlertidig stol jeg kan bruke. Men jeg trenger skrivepult. Så sorter etter rom hvis vi finner kontor. Her er jeg. Wow. Kontor, og så skrivebord. Ok, vi må ut med ikke så veldig mye for skrivebord. Vi må få noe som passer litt inn i huset nå. Så hvis vi går for noe sånn som den der. Ledesk. Ledesk moderne. Den er fin. Ledesk moderne. Nei. Ledesk moderne. Den er fin. Den kan man ha her. Skal vi bare sjekke hva det koster med en skikkelig kontorstol, Oda? Den, for eksempel. Stol fra Puffs & Tufts. Det er så bra navn på ting. Puffs & Tufts. Jeg synes det er dum den stolen. Den så god ut, i hvert fall. Ja, og så tar vi den. Så da er vi oppe i 325... 575... ja, 575, og så må vi da ha datamaskin, og det koster vel litt. Ja, ikke så halvgale. Vi tar en Otron 200 tenkende datamaskin fra Landgrab Industrier. En Otron 200 tenkende. Nei, Otron 200 heter han. 2100, ja da, vet du hva, vi skal gjøre dette, folkens. Vi bruker litt penger nå. For det er folk som sier vi må begynne å hacke, for det kan jeg tjene penger på, men... kan jeg også da bli tatt av politi og sånn? For det er jo ikke bra. Skal vi se, hvis vi setter pulten der, og så kjøper vi en stol. Stole på at den kan stå her. Sånn. Så du hva jeg gjorde der? Ok. Og så datamaskin. Vi må ha en dyr datamaskin som skal stå der. Da har vi det. Da har vi det. Ok. Så da kan vi gjøre ting på den datamaskinen. Vi må sjekke det. Det er søndag når han står opp, så det er fortsatt helg, og han kan kose seg. Mikkel, han går det bra med. Han må bare begynne å ødelegge litt ting og ting. Skal vi se om vi bare speeder opp tida til han triller våkna. Nå ligger Mikkel og... Nei, nå vekter du han, Mikkel. Gagalo. Ok, Ja, jeg vet du er sulten, Gå på do først, og så tar du deg en dusj. Og så skal vi spise litt.
Lage oss noen god mat. Oi, vi har tatt med oss restene, faktisk. Ok, så da kan du ta noe spaghetti, og så skal vi leke oss med datamaskinen, tenker jeg. Oi, du kommer ikke inn i dusjen på grunn av speilen, mest sannsynlig. Eller er det vasken? Det må vi finne ut av. Ikke grab mat ennå. Nei, fyr deg, Trelle. Fyr deg. Ja, spis først, da. Tror muligens det er at jeg må flytte enten speilen eller vasken. Det var trångt bad dette her, altså. Det var trångt bad. Jeg er nødt til å bygge ut det huset her, tror jeg. Jeg tror vi er nødt til å bygge en liten utstikker her, for å utvide badet vårt. Men hvis vi bruker den vanlige dusjen her, foreløpig. Sånn. Nei, han kommer seg fortsatt ikke inn, for det. Han må vel inn ifra siden, om han ikke det da? Jeg er litt sånn usikker. Men vi prøver det, så ser vi om han får dusje. Hvis ikke, så bare tar han seg et bad da. Det er jo ikke verre enn det, egentlig. Ok, spis. Får jeg din mat? Sånn ja. Flink. Og så vasker du opp. Det kan jeg bare hive i bøtter der, sånn. Ok. Prøv å ta deg en dusj nå, så ser vi hva som skjer. Nei, vasken er i veien. Ja, kjemo. Ja, væske i. Ta et bad. Ta deg et bad. Sånn. Det tar litt lengre tid med bad, tydeligvis. Men, oi, se her. Nye greier. Simmer elsker å skaffe seg nye greier til husene sine. Ja, men det er bra. Det er bra. Skal snart få leke deg med datamaskinen. Ok, vi kan bare speede opp tid og ganske mye her, tydeligvis. Dette tar tid. Se hvor godt humør han er. Hvordan er det med karrieren og så? Se her. De er skikkelig happy nå, altså. Jeg kommer til å gå opp i lønning igjen. Det er bra. Ok, da går vi bare på datamaskinen. Nå skal vi... Oi, her var det mye. Her var det mye. Oi. Mikkel Trylle har fått trekket aggressiv. Det er nå mer sannsynlig at han havner i slåsskamper og oppfører seg aggressivt mot andre kjeledyr. Ja, men det er jo ikke bra. Mer. Skal det ikke gå an å hakke? Er det noen som kan... gi meg litt tips på det, om det er mulig å hacke, for jeg trodde det skulle gå an, jeg. Løs en uløselig sak! Det hørtes bra ut, det får jeg sikkert logikk på. Hallo, for en stol jeg har kjøpt da. Ja da, Mikkel. Hva er det, Mikkel? Hva er du så sinte for? Ja da. Kjempesint. Jeg vet ikke hvorfor han er sint, men han er sint. Ta deg noe mat, du, Mikkel. Bare ta så spis litt. Spis av skål. Bevokt gjenstand. Åh, han blir sånn skikkelig vakthund nå. Ok, hva finner du ut? Lærer du noe, Trille? Oi, nå ringer telefonen din. Ta telefonen først. Gir du opp så fort der, ikke? Blablabla. Åh, wow. Ta telefonen din da. Mobiltelefon. Svar på telefonen, der. Benjamin Schmidt vil gjerne prate. Har Trille Trolle lyst til å prate? Nei takk, jeg har ikke tid nå. Jeg løser en uløselig sak. Ikke si vi må begynne helt på ny? Neida. Hva får vi av dette her? Skal vi se. Gratulerer, Trille har forbedret ferdighetene i logikk til nivå 3. Nå kan Trille lete rundt i galaksen med teleskop. Hvilke oppdagelser står for tur? Åh, wow. Jeg vil ha sånn teleskop. Hvor kan jeg få det hen? Det må være... utendørs... kanskje? Nei.
Kontor, hobbyer og ferdigheter. Der. Astralleke. Ok, vi må sette det ut forbi her. Det kommer sikkert til å bli stjålet, men man kan sette det bak huset, så det er ingen som finner det. Eller kan jeg sette den i vinduet? Prøv å sette den der, men så ser vi om man klarer å se noe ut vinduet. Ok. Søk i galaksen. Nå skal vi se om vi finner utenomjordisk liv, folkens. Ok. Nå leter han i galaksen, i den enden av huset, tydeligvis. Ok, hva er det, Mikkel? Han kommer ikke til et eller annet her, han nå. Kommer du ikke til lekekassen din, kanskje? Åpne. Oi, hvorfor er det ingenting i lekekassen din? Oh, wow. Nå må vi kjøpe en ny lekekasse til han, jeg. For det virker som om alle tingene ikke har fulgt med. Ok, finner du noe i galaksen? Speed of 10, og så ser vi. Han knirker litt. Jeg trodde han var helt ny, jeg, men han må vist oljas litt. Oi, ny oppdagelse. Triller oppdaget en ny satellitt. Som oppdager og dette himmellegemet får Trille lov til å gi det navn. Og får 43 millioner av Holmberg-Wieler-stiftelsen. Ok. En satellitt, det vil altså si en asteroid eller noe sånt, tenker jeg. Trille, jeg må ha sånn tøft sci-fi navn. Trille 4467723, sånn. 4467723. Da har vi det. Tjente vi litt penger på det, jo. Hva ser du? Ok. Det er greit. Se, han er i kjempegodt humør, da. Kjempegodt humør. Men ja, jeg tror faktisk jeg bare skal gjøre sånn, ta tak i den, selge den, og så kjøpe meg en ny. Så hvis vi tar der, og så hunder, og så tar vi lekekassen for kjeledyr, så setter vi den sånn, og så lev livet. Åpne. Der var det ting og tang, vet du. Så da kan vi hive tyggebein ut her, og tyggeleka der, og en plastikkball der. Nei, kanskje ikke der. Det var en dum plass. Der. Sånn. Da kan Mikkel endelig få gjort litt ødeleggelse. Tygg på den, du. Tygg på den. Trille, hva holder du på med nå? Les Koffeinkultur på nytt. Du liker den boka der, tydeligvis. Møblert. Oh, wow. Komfortabel nå. Koser han seg, vet du. Nå koser han seg god nå. Du var veldig rolig du var, Mikkel. Jeg trodde du var blitt sånn tøff vakthoning nå. Nei. Men jeg tror vi skal gjøre det litt annerledes her, folkens. Jeg har tenkt på det. Oi, det var ikke det jeg skulle. Oi, nå fikk vi opp steam et litt øyeblikk her. Hvor skjedde det? Sånn. Ok, her er det masse info som jeg egentlig aldri har. Oi. Mikkel Trulle har fått trekket ikke destruktiv. Ah, nice. Han vil ikke angripe møblene og lager ikke kaos. Nei, men flink, Mikkel. Jeg har egentlig aldri suttet meg ned og sitt skikkelig over hva som er her, jeg, altså. Kanskje vi skal gjøre det? Her har vi friends, vi har news, how to eat pasta like a sim, ok. Her har vi guides, discussions, community hubs, screenshots. Her har vi hvor lenge jeg har spilt. Kanskje? Jeg har spilt i 45 timer. Har jeg det? Ok. Ok, ja, men det var ikke det vi skulle. Nå ble jeg helt satt ut her. Det jeg tenkte, først skal jeg sjekke. Vi må ha elektronikk. Ja, der er stor TV. Veggsyn. Jeg tenker et stort TV på veggen der, og så snur vi sofaen og sånn, sånn at vi har sånn skikkelig TV-stova. Så selger vi den TV-en der, for den trenger vi jo ikke. Det tror jeg har vært stilig. Så får vi litt mer sånn filmstua. Eller stova, som man sier her. Jeg lurer på om vi kan selge et par ting, jeg. For eksempel, komfyren trenger vi ikke lenger, så den selger vi.
Vi har et syntaktisk småbord, det selger vi også. Vi har to av dem, så vi selger begge to. Og så har jeg noen lamper jeg ikke trenger, så jeg selger de lamper nå. Så har jeg noen taklamper jeg ikke trenger, så jeg selger de også. Sånn, og så har jeg en vask jeg ikke trenger, så jeg selger der. Og så har jeg en kjøkkenbenk jeg trenger, jeg ikke trenger. Og så har vi en billig vask der. Og så har vi en båsbøtta der, og så har vi et nydelig bord. Som ikke er så nydelig, men vi selger det, sånn. Og så, har vi en sofa der, vi selger den. Og så har vi en do, og så selger vi den. Og så har vi en seng, og vi selger den. Og så har vi et kjøleskap som ikke trenger, som vi selger den. Og så må vi ta vare på dusjen vår. Nå har sikkert jeg selgt masse som hadde sånn der selvrengjørende, for det var da noe som hadde kommentert på i kommentarene, at jeg måtte bytte vask og sånn på grunn av den var selvrengjørende og sånn. Men det gjør ingenting, for det kan vi fikse så enkelt som dette her. Oppgradering, jeg tror Trille gjør det veldig kjapt nå. Skal vi se? Ok, han gjorde det vist ikke så kjapt som jeg trodde, men... Han fikser det i hvert fall. Det tar sin tid, men det går bra. Skal her. Må tisse. Ok. Men da går du på do. Da går du på do. Ja, gå på do. Ja da, ja da, ja da, ja da. Gå på do, du. Ok. Hvordan går det med Mikkel da? Det går veldig bra med Mikkel. Det går veldig bra. Se han da. Børstet. Det er så deilig å være nybørstet. Han nå har det kjempemoro. De liker seg på puseveien, altså. Oi, hent post. Nå må vi se hva post vi har fått. Kanskje vi har fått noen millioner fra en onkel i Amerika. Det hadde vært greit. Det hadde vært veldig greit. Oi, var det en gave eller var det en regning? Nei, det var en regning, tror jeg. Skal vi se. Ja, det var ikke mye post. Ok. Ja, ok, det er greit. Det er greit. Men skal vi se, kjøp, og så utendørs, og så utelys, for jeg synes det er litt mørkt ut forbi, så det må vi gjøre noe med. Terrassefestlampe, nei. Den ser sånn ut den, ja, ok. Og så har vi rampelys, nei. Sånn gjærelykt, oi, her har vi sånn lyktestolper og sånn. Beklagerlampe, ok. Rene bølgerlampe. Og hengende gatelys. Nei, vi skal ikke ha gatelys. Det har vi noe, trappelys. Det har vi sånn som jeg vil ha. Så hvis vi setter, skal vi se hvor i denne veien. Det var veldig mørkt her. Sånn. Og så må vi ha et lys der. Og så et lys der. Og der. Det er sikkert nok. Lev livet. Ja da, nå ble det litt lysere ute i hvert fall. Kunne vært mye bedre med den og så. Ok, synes du begynner å bli fint her. Jeg vet ikke, jeg skal faktisk kjøpe to til. Jeg sjekker ikke prisen på de da. Det burde jeg kanskje ha gjort. Hvorfor har jeg ikke mer utelys? Hallo? Nå var det en sånn Windows-bing-lyd. Så nå er det rett og slett som låst deg igjen, tror jeg. Lev livet. Kjøp. Der ja. Dere hørte sikkert denne Windows-lyden dere, tenker jeg. Sånn. Vi må ha noen lamper der, fant jeg ut. Hva var prisen, sa du? 75, ja, men det er jo ingenting. Da kan vi kjøpe enda flere da, jo. Da skal vi ha der og der. Og så må vi ha nede med postkassestativet. Sånn. Der. Nå bare punter jeg litt. Og så må jo Mikkel få lys her. Har hus her nå, så han må jo ha lys. Ja, nå er det bra. Lev livet. Skjer det? Nå er det koselig, det er så koselig. Ok, nå har han satt seg med PC-en. Hva er det du holder på med? Spill sjakk. Oi, det var et veldig kjapt spill. Ok, du blir smartere av det i hvert fall. Ok, da tror jeg vi skal ta og avslutte her, folkens. Ikke glem å trykke like hvis dere vil se mer fra serien. Kom igjennom med litt tips når det gjelder med utvidet huset. Skulle jeg kanskje gått for en overetasje, eller skal jeg bygge ut på første etasjen, eller hvordan skal jeg gjøre det? Er det mulig å lage kjeller?
Det tror jeg faktisk ikke er mulig, men det har vært stilig. Kanskje det er noe som kommer i Sims 4? Det er fortsatt forresten mange som sier at Sims 4 allerede er ute i Sverige. Nei! For en millionende gang! Nei! Det er ikke utespillet enda. Hvis du har en versjon av det, så er det nødt til å være en piratkopi, og hvis du har kjøpt det, så har du blitt svindlet. Så, ja. Trykk like hvis dere sømmer, folkens. Ikke glem å abonner på kanalen, og så ses vi i neste episode av Sims 3. Ha det! Thank you.